Ja, Hanna og Harald, da foreligger dommen. Hva har dere fått beskjed om? Vi har fått beskjed om at dommen gikk i vår disfavør. Den er brutal, vond å kjenne på. Og for oss så blir det bare enda mer synlig hvordan BPA som likestillingsverktøy ikke fungerer. Det gir en rett til å overleve, men ikke til å leve. Man må sykeliggjøres for å få tildelt BPA. Og man får ikke BPA til den friheten det er tenkt å skulle være. Dere slipper saksomkostninger? Ja, vi slipper statens saksomkostninger, og det tar vi med oss med glede. Samtidig så er dette en kamp som ikke vi kunne la være å ta. Livet er for kostbart til det. Er du skuffet, Hanna? Ja.